Jeg heter Ina Mili Husverk og 23 år gammel og interessert i det overnaturlige. Grunnen til at jeg egentlig interessert i det paranormale at helt siden jeg var lita, så har jeg og familien min brukt å kjøre rundt steder som har vært nærme oss. Og mens vi har kjørt rundt de stedene, så har faren min fortalt sang og historier fra de stedene som har omhandlet det overnaturlige. Men det er det som på en måte vekket min interesse. Og så har jeg på en måte hørt to foreldre mine at det har skjedd noe hjemme hos oss i mitt barndomshus. Som for eksempel at jeg hadde en dagmamma som fortalte at jeg hadde vært litt rar fordi jeg hadde sett en mann. Så jeg krøp under bordet og pekte i lufta og bare sa at der er det en mann. Og jeg vet egentlig ikke hva slags favorittsted som jeg hadde egentlig lyst til å undersøke. Men jeg synes dukker er litt skumle, så jeg tror jeg kanskje hadde valgt den Island of Dolls. Så den tror jeg hadde vært litt spennende å få undersøkt. Og da tror jeg faktisk Hoya Forest kommer kanskje på en god nummer to, at det er kanskje de to stedene jeg hadde ville prioritert med å undersøke. Mitt favorittutstyr, jeg ville kanskje svart Spirit Box, for vi har fått så mye intelligent til den i det siste. Eller så kan man jo se på videoer at jeg har brukt mye PMB, i hvert fall i Kvisle Herregård. Kan du gjøre som det jeg gjør? Kan du gå foran den for å begynne å spille? Kan du stoppe hva er det snill? Kan du stoppe? Kan du stoppe? Kan du stoppe? Så det ikke lager musikk? Kan du gå vekk fra den?